Vi skal se på forskjellige måter å referere på. Vi har noe som heter fotnote. Da plasserer vi markøren der vi ønsker fotnota skal være, opp på referanse og sett inn. Da kommer det et tall der, og vi blir flyttet ned hit. Hvis jeg beskriver et avsnitt er et stykke tekst, for eksempel. Så kan vi sette inn flere. For eksempel bak nytt, for det tallet 2. Nytt. Det er det motsatte av gammelt. Da har vi 2 fotnoter. Vi kan også, hvis vi holder markøren over, så får vi også se beskrivelsen. Vi kan også trykke på vis noter, og da kommer vi til den som markøren er på. Hvis vi nå sletter den første, så ser vi at den andre har fått tallet 1, og fotnoten til avsnitt har forsvunnet. Bildetekst er også en type referanse. Og for å sette inn det, så kan de høyreklikke og sette inn bildetekst. Du kan velge etikett, og gå ut til at etiketten, eller lage etikett selv. For eksempel vi kaller det bildet, men vi kaller det figur. Da kommer det under. Og når du først har fått det inn her, så kan du redigere det på vanlig måte. Dette kan også brukes på tabeller, men da må de være obs på at tabelltekst skal stå over tabellen, og figurtekst skal stå under. Så da setter vi inn etikett tabell. Og skriv noe som beskriver innholdet i den tabellen. De numrene her vil oppdatere seg automatisk. Så hvis jeg legger inn en bildetekst oppi her nå, som jeg kaller sånn, da står det figur 1 der, og da har den blitt endret til figur 2. Hvis dere bare skriver teksten manuelt, så vil jo ikke de tallene oppdatere seg. Det samme gjelder også hvis vi flytter et bilde før et annet bilde, da vil de to tallene byttes om. Vi har også kryssreferanse. Det skal vi sette inn her, skal vi sette inn kryssreferanse til det bildet der. Og da går vi inn på referanser. Og kryssreferanse under tekst. Da velger vi figur. Og så velger vi om vi skal ha med at det skal stå figur 1 og navnet på figuren, eller om vi bare skal ha etikett og nummer. Satt inn, og da får vi figur 1 demonstrerer fargen på et eksempel. Hvis vi holder inn kontroll og trykker på den, så blir vi tatt med til den figuren det gjelder. Det samme skal vi gjøre med tabellteksten. Kryssreferanse, velge referansetype tabell, og bare etikett og nummer. Det er den der satt inn som hyperkobling, som gjør at vi får den der, at når vi trykker på den, så blir vi tatt med opp til der den er.